Lonesome Chain. Lonesome Train. On Lonesome Track. I want my baby. I want her back. Don't wanna go. Forever traveling. On Lonesome Train. On Lonesome Track. Det var ikke så mye tone i den, men det var da noe. Men det var Psychosomatics, det var jo et psychobilly-band. Da sang jeg. Lonesome Train! Vi begynner nå å benytte oss av dassområdet også. Vi henger opp. Vi får det på nå. Nå skal jeg henge opp lenne-rockers fra sentrum scene på begynnelsen av 90-tallet. Men her er det betongvegg, så her må jeg være litt forsiktig med spikerne. Jeg kan liksom ikke gjøre sånn som man pleier. Det er jo mye, mye lidelse, det er mye smerte, og men ellers så er det ganske ålreit da. Det er å være å bli 20, for å si det sånn. Gratulerer med dagen. Takk, takk, ja. Dette lukter blodig rock. Det er jo Link Ray da, på noe nedlagte Cruise Café, det eksisterer jo ikke lenger. Link Ray er jo bestefar til barn som spiller i metalband i dag. Og bestefar spiller jo skjorta av barnebarna, vet du. Et lass med Marshall-kasser hjelper veldig lite. Når Link Ray klemmer i gang sine enkle effekter, så er det helt utrolig. Så her nå har jeg tenkt å kjøre Link Ray og Willy B faktisk samtidig. Så det må vi få på her. Dette her er jævlig bra bursdag, altså. Og det er faktisk Link Ray, altså. Den er brillen, altså. Se der, da! To på oppslagstavla. Du har en der og en der og en der. Det blir jo dritbra graffiti. Så jeg er litt i tvil om at Willy B skal henge i det gudegalleriet vi har der, fordi at altså, der har du Link Ray, liksom, og så kommer bakken under, liksom. Det er ikke helt det er ikke helt meg, da. Men ok, vi får la det stå til. Jesus! Det er så bra! Det er jo virkelig mine, faktisk, altså. Altså, jeg er jo kriminell, men altså, her er beviset. Det er fra Torshov. Det er jo selvfølgelig, det kan man lese der. Det er Vålerengen. Det er et gunstig band. Så her har vi min gamle klassiske graffiti fra Kampen. Den har vært på TV gang på gang. Det er klumen. Nå ble jeg både satt ut og inn snart. Hvis det er mange som ser dette her, som puselanker og politikonstabler og sånn, så ble jeg jo satt inn for dette herverket her, for de kaller det herverk, nemlig. Det blir lite bra der, da. Dette her er på Last Train, da. Jeg husker ikke helt når dette er, men det er i 96, vil jeg tro. 96. Dette her er også på Last Train. Og dette her var jo det beste psychobilly-bandet i Norge, da, kan du si. Transplants fra Bergen, da. Veldig bra, da. De var jo kjent for å ha fitte på coveret. Altså, de hadde jo da fitte på coveret, og det ser du da. Altså, det er liksom pubeshåret til dama til sangeren. Jeg intervjuet de to ganger, og til og med oversatt intervjuet til engelsk fanzine også. Ja, Tore. Halla, Jostein. Den henger i to uker, til og med 17. mai. Ja, i to uker fra i dag. Og det Tony-bildet der er dritbra, altså. Det er Tony & Tomcats på gamla for på 90-tallet en gang. Husker ikke helt i farten når det var. Et godt bilde. Kunne godt tenkt meg litt mer system i sakene, men ja. Det er bare å henge i. Her kommer The Daltons opp på veggen, da. Det er en støttekonsert for Rock Magazine.
sånn old air på gamla som var i 92 tror jeg det var og sånn. Hvordan blir det? Jo! Det bare å ta alle platene i bruk, altså. Det Faen, hva det med den esken da? Dette her psyko. Dette skikkelig psyko. Dette psykobilly. Jeg må jo få opp denne for deg. Skal du ha opp denne? Nei, men jeg må få den opp en eller annen gang. Det feil vei, faktisk. Ja, den må av. Det den, Trude. Fy faen! Det den! Helvete, altså! Det strekkode, masse! Det strekkode, helvete, altså! Se her. Ja. Skal jeg jobbe på Klas Olsson? Fantastisk, dette fabelaktig. Altså, hva skulle man ha gjort, sier noe jeg. Kvinnen. Ja. Fy faen, altså, det så bra. Dette her Mark Harmon fra Restless, da. Neo Rockabilly Band, sånn moderne rockabilly, som... Ja, jeg har arrangert konsert med de i 1982, jeg på Venstres Hus, Oslo Rockerklubb. Da var jeg bare barnet, faktisk, da var jeg tenåring. Det har gått 21 år siden nå. Det blir jævlig bra, Trude. Det blir dødsfett. Skakt! Hvordan dette skal gå, det vet i hvert fall ikke gudene. Nå lurer jeg på hvor hammeren er nå. Det en sånn betongreier da. Jeg skulle jo få det. Den perfekt. Det blir jo genialt, for faen. Men blir det overkill å ha den der, eller? Blir det too much? Her skal bandmiddagen og... Jeg leide inn som kokk for dagen. 40 års menighet til Tore, det pasta og fløtesaus. Men fy faen, Espen, det drit... Ja, skyld. Det gir deg, ja! Hvor mye kostet dem, faen, det møkkadyr, jo. Se på alt det bacon, da. Herre Jesus! Men det blir for mye med 5 pakker, altså. Fy faen, skal vi vokke, eller hva skal vi nå? Let's vokk! Men altså, det som må gjøres her da, og jeg foreslår at vi steiker med smor og hele dritten. Ja. Vi må skjære opp sånn, og så må vi kutte sånne biter sånn. Jeg er helt enig med det, Tore. Og så det. Steiker vi det i smør. Det er jo smittest for det! Og så smer vi på med mye sånn. Men i tillegg til det så har jeg med min... Her har jeg med alt. Men altså, fy faen, det glemte jeg jo, fordi at jeg skulle ha med min spesiale Aivar-blanding av krydder. Nei, jeg må se om jeg finner den krydderblandingen. Nei, skal vi ha det. Dette en pose ballonger. Dette desserten. Disse bollene bakte jeg i går. De jævlig gode. Jeg fant krydderblandingen opp i bolleposen. Jeg fant den opp i bolleposen! Bolleposen? Ja. Men her er det forskjellige saker oppi her. Jesus! Oi! Fy faen! Det her, det øverste, er The Men They Couldn't Hang. På sardines. Og det highliners i Tyskland. Jeg har reist mye rundt i Europa og fotografert disse underlige framtoningene av noen musikkorps. Men jeg hører på veldig mye forskjellig musikk da, men psykobilly har veldig sans for Guana Bats, Dimensional Go, Meteors og sånne ting. Veldig bra. Og Brasil, jeg var for 2 år siden og så noen brasilianske psykoband i Tyskland. De hadde med seg fans og crew og sånn fra Rio de Janeiro for å reise til Europa for å se favorittbandet sitt, liksom. Det er ganske sterkt. Jeg tenkte jeg skulle ta en sånn punk-seksjon i den ramma her. Med medbrakt klut her, og den faktisk fukta hjemme på Torshov. I tilfelle støv, eventuelt på hjernen. Dette klinisk, dette nærmest hospitalstandard på dette. That's how we work, ja. Yeah. Støv ødelegger jævlig mye, alltid. Nå henger vi opp Demented Are Go fra Dingwalls i Camden Town.
i 1985. Det er Psychobilly fra Cardiff i Wales. Blir det rett eller blir det skjevt? Det blir sånn noenlunde. Skal vi smake på maten? Dette her ser jævlig bra ut da. Fy faen, altså. Det er akkurat sånn. Fy faen, altså. Dette er varmt. Veldig bra, veldig bra. Jeg er veldig fornøyd. Det var sterkt og godt og mektig og deilig. Fantastisk mat. Altså, vi har bønner da, og så har vi et tom bacon i. Men det er jo jævlig digg da. Faen, dette her er Dette er kunst og kultur oppi her, tenker jeg. Jeg tror jeg er kultur. Oi, hva er dette? Å, fy faen, ass! Tore Hauge er en sånn snål person som alltid, alle mener noe om, og alle snakker om. Han er så unøytral som det går an å bli. Å, fy faen, det er... Å, fy faen, ass! Det var lite fett, da. Fy faen, det var kult, ass. Det er skjutt, altså, fra 78. Det er helt utrolig. Se på gutta her, da. Det er på den tiden gutta hadde langt hår, det. Nå begynner jeg å bli fornøyd. Videoavdelingen funker jævlig bra. Det er dritbra. Det er rett på det. Han er jo staner, da. Det er pakistanske innslag i Psychobilly, det er interessant. I Japan har det vært veldig mange bra band lenge, men det er mye bra band i Ukraina og i St. Petersburg, for eksempel, da. Det er stas, det lover bra. Vi gjør det. Nå spiller vi Crewmen da, veldig bra. Så skal vi spille et av de gamle favorittbandene mine, Demented Argo, som jeg har flere bilder på veggene her på utstillingen min i dag. Der var den ferdig. Vi skal holde på flere timer i dag, så en liten visestund her med viseartisten som er inne i min kropp, som heter Beber Schoenfeldt. Han snakker gjennom min munn. You got a guy called Dave. That's what I will call a no good name. All right. Well, don't go down in the country if you want to free your mind. Well, they're loading too much shit down there in the countryside. Vent litt, Rann. Jeg må bare tenke litt. Psycho-Tora. Han tramper fram på sin måte. Kjøver skjen om livet. Og ingen er uberømt. Det er ganske kult, da. Han skiller seg ut. Han er tøff. Jeg har alltid liknet han godt. Det var en fin dag for rock, og Tore kjørte løpet, han, som vanlig, og sent ute. Det var klokken tre skulle åpne. Klokka tre satt vi oppe i leiligheten til Tore Haug og drakk kaffe. Det var kjempegøy. Det har jo vært et jævlig bra ball da, i dag. Det har vært et superparty, synes jeg. Jeg sitter inne med dette. Det er min fotoutstilling. Jeg er veldig spent på om jeg får noen respons fra folk og sånn. Ja.
Jeg er veldig inne i den musikken her da, og har vært mange år liksom, i 15 år nå, ikke sant? Men det veldig mange som ikke har vært noe særlig borte i dette her, så jeg tror det var folk her i dag som så de videoene og sånn. Fra Club Foot og sånn, som syns at mange av de bandene så litt gærne og kule ut da, jeg tror det. No sunshine! All the sunshine! Det er 40 år for faen!